var det litt klar, men han falt inn i tålen, men ikke fikk ikke sitte på det her. Men nå har vi gjort det. Men, en til hos Brøk, så jeg skal få Ole Brøk meg til Hamlen, og ta en slag I tillegg til en formann av telefon, og administrasjonen er I tillegg med KFE, en annen pris, og har ansvar for lønner. Standard utenfor løsesystem, integrert med hovedsystemet. Det ganske vanlig idé. Tilgang til løsesystemet begrenser en lite av faktor. Det bare Anne og Annelien og Kult som har sitt tilgang, og faktisk det bare Kult som kan sende på. Og det Kult sin Han har en ansvarlig for både registrering av timen, beregning og bokføring av lønn, og så videre. Og dette tilsynet oppgave å foreta en terminlig innberetning av skatt og kvalifisering, samt å sørge for lønn til en kvittig rapportering av bokføring. Alle kan foretas av andre lønn, eftersom hun mennesker med bankenmakter og kvittighet. Alle skal ansatte før man har fast lønn, man ser på individuelle avtaler. Alle som kommer til å gjøre, har timelønn. Timekassen endrer til samstand med årlige tariffoppgjøret, innen at ansatte utfører andre materiale for kundlønn her. Og alle lønnsattere har dokumentasjoner sånn, og får tilsitt kontoret. Lønnsstillingen ser ut som 15 i hver måned, og tilsitt ser ut som produksjonsmedlemsstyrene.
avtal gjennom det lønnsforeningen etter årsskiftet kan gjøre at vi fikk gjelder lønnsforeningen til utført arbeid før årsskiftet. Hva går det på? Periodiseringen, helt korrekt. Og i siste år gjennom går det endelig renteforslaget til å påstå at lønn og lønnsforeningen kostnader korrekt effektivt, og at vi korrekt effektivt gjør et resultatenskap i utført, og jeg henger til god effektivt. Hvilken transportbestand det rett i? Ja, det den vi ikke har fokusert så mye på. Samt i UK15.A124 så egentlig på rettakoppene nevnt i tre kategorier. A, det går på resultatkonti, altså transaktioner. B, går på balansekonti, altså balansesaldo. Og C går det man kaller for presentasjon og innhold. Presentasjon og innhold. Og det vil si egentlig at det du har revidert i resultat og balanse av resultat på balansekonto er korrekt presentert og har korrekt innhold i årsresultatet. Det som jeg har tatt at jeg vil legge ikke mye rett på den siden her, for det egentlig en kritisk faktor i ofte revisjonen av resultat og balanse og summerer det sammen til den korrekte presentasjonen innhold, det tas gjerne av et återprogram finale neste omkamp. Men når det betyr som sånn her, gjennom å endre den som forslaget og påstå at det her sammen med det vi har gjort av hjelp, korrekt kvalitet, korrekt kvalitet, så går det på presentasjonen innhold, altså den 10, og den 10A-10. Men når man setter mye på den renteforskalaen ganske mye vekk på den og ganske kontrollen. Og når dette nå er tegnet skal få finne seg på det igjen, så vil jeg bare minne om det oppfattet for det at det er vanskelig å se på seg en oppgave. Det tror jeg ikke, utfattet er det utmøtelig, som ikke er rett til renteforskalaen. Alle revisjonsmetodikker på den bør ta utgangspunkt i den sette forstanden. I hvert fall må på en måte ha den sentralen i to. Jeg kan ikke forstå det. Den spiser meg. Og den sette forklaret til øen. Men jeg vil ikke huske at det blir forklaret til øen. Ok. Så spørsmålet det klart etter revisjonsplanen tilstrekkelig til å bekrefte kostene på lønnsforholdet, eller må det foretas ytterligere kontroller? Ok, hva det vi liksom skal kontrollere da? Jeg kan ha gjort det til utgangspunktet om her. Det tilstrekkelig. Så jeg har kommet på det, så det lett å kunne si om det. Det er et stykke på vei, men det er litt vanskelig å komme til tid. Men det er ofte å snakke om her, det er på en måte å komme i gang, det er liksom å komme over tekken. Det er klart at det som vi skal diskutere om, det er å forstå mønnsområdet, og det omfatter både resultat og balanse. Og det omfatter, det er ikke en takk forstående, utstendighet, gyldighet, kvalifisering, rettighet og klassifikasjon. Og her er det utstendighet, assistent, rettighetsvise og rettighet og plikt eller plikta. Som egentlig blir innvariant av assistent. Altså det vi kaller for mer assistent. Ok. Og så vet vi at det er vi benytter som en verktøy til det her, for å komme på ting som bør være med til revisjonsprogram. Så snakker vi om analytisk, sant? Vi snakker om tette kontroller. Vi snakker om primær, og det er forskjellig for resultat og balanse. Og resultatforskning her, det er stort sett, kostnader, sant? Lønnskostnader, sant? Så er det gyldighet for balanseforskning. Og balansforskning, så er det tilstendighet. Og så er kontoret, det er her da, fra IT her. Ja, det primære.
kroner her. Og her gjør vi den periodiseringen på denne, og det sterke her. Og i punkt 5 så vi sekund der. Og det her til sammenhet, og her gjør vi det til sammenhet. Og så er det sånn. Så er det en del til å komme igang her. Så får vi gjennom en bytte hjem, og så kommer vi til å være til det. Løsninger er en oppgave i en neste gang, så jeg har slett i løsninger første måneder med liten. Og så kommer vi til. Samme at jeg har det inn. Men! Hvis vi tenker tilbake i tiden, så er det noe som kommer til å være til å gjøre til å takke her, hvis det er som beskrivet her. Det er risiko. Det som man kan komme på store i hvert fall da, det å tenke på en av personene som ikke kommer til risikoet. Krise, bare han. Krise, ta til han. Det er annet. Annet er så til han, så er det ikke så mye til han som det står. Så har jeg fått til han, som ikke skal til. Hvis noe om det, hva annet kan du gjøre? Kan betale også. Så er det, så andre kan både betale og trikse med det, men kan gå inn i lystesystemet og hoppe styrtetale. Han kan gå inn i lystesystemet og styrtetale, men han kan på en måte lure andre til å komme opp igjen til å betale litt der. Nå er det jo å si at andre er på en måte hovedaksjonæren. Men det er jo veldig veldig en andre aksjonæren, for vi skal jo faktisk også rapportere aksjonæren da. Så skal vi sette den lønnen som er betalt, sammen med det som er godkjent. Du har en kjentmaksjonær. Og hvordan er det det med til det? Ja, at vi setter gyldigheten av lønnen til den som er ute i risikofaktoren. Og når vi nettopp satt at det er en kjentlig og en menn, dermed så vil vi ikke bare ha sin respekte 50% av den situasjonen vi tar av den. Dette er utvalg, 50% av ansatten. Så det er hvertfall faktisk annet å gjøre ut, og hvis det er spørsmålet vi ser på, men ikke at det er sett av ansatten. Men dette er for annet utvalg. Så det er etter med revisjonsplanen, og revisjonsplanen som ikke finnes. Denne kanal, så står det at vi skal ha det kvalitet på revisjonsplanen til sektere, eller med kvalitet ytterligere kontrolle. Ja. Hva tar jeg lønnsomme? Det er to ting her egentlig. Vi skal revidere lønnsområdet som innbefatter både resultat og balansekontroll. Gjennom så vi måtte felle kontroll og balansekontroll. Innvendt overtid. Og så dette går på bortsett lønn. Det skal andre her gå i en første kontroll. På bortsett lønn. Lønnskontroll. Så når jeg tar på meg, så er det rimelig i forhold til lønn, bortsett lønn. Det står, altså, her står det ikke også til utresultat. Utsett av samfunnsbruket og transaksjonsorientert, så er det resultat. Tilfeldig lønnsperiode går til resultat. Overføring fra valgte lønnsperioden går på en konkret periode, resultatperiode, altså resultat. Konkret lønn er løsert på samt den valgte lønnsperioden, det går på en periode, berører også resultat. Ingen balansekontroll her, ingen balansekontroll. Det er litt en tilfeldig termin, og kanskje det er innberettet med kraftverkår i oppsøkning til etterløp. Det er en konkret periode som resultatet i landskontroll. Tilfeldig terminer, må gjennomgå lønnsinnberettingen til årsiske. Det gjelder periodisering, og en siste på en formalitet som går til prestasjonen. Så det er bare ikke mye resultat som er i balansekontrollen. Så da er det på en stor av andre, og hvilket balanseposter finner vi det, så står det ingen tid her om hva balanseposten er. Det
kroner. Men det som vi kan gjøre, kan vi faktisk tilbake på rettningskapet for alle læreboka, se hvilken balansekvalitet som inngår I kosten, I området eller som det. Og hvilken balansekvalitet er det, har vi lært mest på det som vi har vært inne. I to data det var jo fyrtemmer da. Det burde kontinueres, ikke bare fyrtemmer under forholdene, at det korrekt går ut. Arbeidsgiver ikke sammen, og arbeidsgiver til fyrtemmer sammen. Da har vi begynt å finne nærme seg. Men han... Den der omkring, det faktisk er, men satt av I denne. Det var en eneste av denne brente. Men så var det faktisk at Det som nevnte, det lønner med, det at det en veldig god rekkeløsende. En ting at vi har på en måte myndighetene takket uten det, som har sagt det ved å skrive, det skattegrettighetet, for å ta en tidligere med, men det gjelder fortsatt. Og samtidig hvis man kan love at det faktisk helt kompetent. Det også en balanse sammen som vi vil til å ikke ytterligere handlinger vil gjøre for oss. Ok, når vi skal sette kaffetrekken, så bør vi sette det korrekt på balansen. At det sammen kan minne seg, men det sammen kaffet til spekken på det kaffetrekken. Så det på en måte kommer på sporet av. Hvis du begynner å tenke på balansen, så har vi også glemt kaffetrekken. Ja, og så har vi også, som det nevnt her, men så vil vi også satt ordet her for det. Så har vi også, altså, det kan være at vi skal summere på lønnsetett eller på kontrolloppstillingen. Og da jeg sagt at det også medfører at vi må gjente den underlattende kontroll. Hvis jeg siste vi tok igjen enkelt til kontrollen. Så det også bruker jeg at vi må gjente den underlattende kontroll. At vi gjør en kontroll, det nok tilsatte handlinger som gjør at vi att vi kan summera på kontrollutgivet. Så det att vi ska alltså måten att komma till årsakten på här det för det första ser vi att det en växelkan att det räcker här till okej, både politikerna och rättsvikorna personen som är med det som är här till rättsvikorna som är satt I den och vad kan den åretöra I vindret och kan det vara som att sätta I vindret och ta till personen Och så vet vi att lönsmålet innefattar både resultat och balansgång. Det ytterligare genomgått ett stöttelig kontroll av balansgåten. Och sen så kan vi se vad är balansgåten. Det är genomgått, det är speciellt fyrtema på arbetet och det är fyrtema. Och så är det samma skattesätt och skattesätt-konton. Och så får vi inte titta på en rätt korrektion. Och så vet vi att vi får lönsmålet av här så tar vi signering på kontrollstillingarna. Det medför är enkelt tillväxtkriterierna, eller relationskallningar, knyttar till inrättning, att vi kontrollerar bokstav på utrytningar under kvalitet kontrollutskilling. Och så vet vi att det gick en del andra rådbetingelser, knyttar I det samma inte gott som här, knyttar på FFR I zon den norska utredningen. Efter att ha flyttat med den, så har vi bra kapitalt med den skolan nu. Så nu har vi hemma läggen efter din, en lagre respektant för oss. Men det blir idag också ett utan på nätan, men svart är rätt mycket. Så det är vägen att gå, vägen att komma på skolan här. Så det är så att vi tror att det är där nu är bättre inte nästa år, att det inte går till respektant. Det blir bättre inte nästa år. Har punkter I det som kan vara mycket. Man kan bara lite göra det.
ikke regne på skjønnsnittet. Jeg tror at hun er på sammen, og så langt som det hun utlever det i sammenheng, så kan hun nødvendigvinne av lønnskostnaden med sammen med 4 skall og mine kommentarer. Det bruker jeg ikke, for det tilhører til eggkjøtt, hvis dere tenker igjen med rekka her, så vil dere da ha tatt kommet på den gjennom analytisk kompjen, analytisk eller så. Og da vil dere også komme på at her vi må jo kontrollere på denne påstanden, for denne påstanden her, det vil også hjelpe på det. Her kan dere se at dere har mot dere på hver kontrollutstillingen, det har jeg sagt at vi nytter at vi har noen særutgave her, som på en måte ikke vil se programmene til skolen, eller planer, men som vi må ta med. Utvidet kontroll av Anne og Fri, så er det nå, og kontrollerer en særlig fokus på hvert lønn. Ok, kontrollerer særlig beskattet, tilfører fyllebeløp på kontrollen, og kontrollerer at det faktisk kan særlig konto, NT, og kontrollerer avsetning på arbeidsgivet, og tilfører en innsats, så ser vi sånn, sammen med kontrollerer avsetning på arbeidsgivet til sammen, og så til slutt påstår at det her inn, og det korrekte kontrollet. Det är faktiskt att det fanns en bok som skulle ha bra inte mer än att det kostade. Jag har haft lite kontakt här inte till sätt eller mer i kompetenen i kompetenen. Men det finns bra. Så det är en sätt att jag har lagt det som en sätt. Om den här lagt det. Ja, jag har inte sett mig. Inte sett mig. Men jag. Det kommer jeg veldig nytt av her, det verden her, og det ene at vi gjør mye bruk av analytiske kompanjer, ikke bare for å få oversikt, men også på revisjonshandlingsnivå, at vi renner av det siste forekommet på konkret beløp, så er det en analytisk revisjonsnivå, så vi gjør mye bruk av det. Og andre ting da, som vi nevnte, vi nevnte at vi har det forskjellige, at vi har en forskjellig oppgave, nemlig å turnere kontrollutstillingen på den oppgaven. Og da vet dere at vi hører på hva myndigheter er i utgangstående tid, og det er at ISA har 14 lønn, RAS har 14 lønn, og også den utstillingen, eller utgaven fra kontrollutstillingen. Så det er avgjørende, det er viktig, en viktig rammebetingelse for revisjonen. Og det er det vi sier der, det er at det er revisjonen, at skatter og avgifter skal legge til grunn en lavere rettighetsgrense, det skal vi få nærmere til noen valutasjon, men det skal vi legge til grunn en lavere rettighetsgrense enn det revisjonen som er en på andre områder. Og grunnen til det, hvis vi kommer tilbake, det er at effekten av en feil er for stor, og kanskje at vi ikke tenker det at hvis det er en lønns Så bare for støyken, vi kan ta en effekt på. Men vi måtte ha en lavere risikokjeste enn ellers. Og det gikk de to kundene, altså ISAN, eller IS av 2009 og IS-styret. En annen ting som også nevnte her, det at du har det ofte IT-baserte lønnssystem. Nå kan du større behov til kontrollen, jeg synes det er nøyaktig. Og som vi nevnte også, så er det sånn at Mine erfaringer er opptatt av at færre feil i selskapet mange ansatte, i selskapet med små K-ansatte, fordi at den mange ansatte er en viktig gode lønnsprogram. Man kan jo K-ansatte gjøre det manuelt, og da blir det altså kun lettere feil. Men vi tenker at vi kan ikke gjøre det at kontrollen vil sikre resten av det her, til å avgjøre med. Vi tror at jeg har nevnt mye om det her, hvem som blir forfølge, eller hvem som blir forfølge. Vi kan ikke kjenne analytisk revisjon, bruker IT, etter nødvendighet, men også utsatt i sikkerhet. Og så har vi den rammebindelsen i ISAN, etter 2001, og i ISAN fra skatteresultatet, er vedrørende attestasjon og kontrollutstyr. Og det er viktig, som jeg gjerne skal få fram, at når vi skal forstå det, så er det ikke bare noe at det løper frem det, men det er at dokumentasjon er samsvar med gjeldende regelverk,
at når det gjelder for eksempel skolemøtteforsøken, eller når det gjelder regningene til, for eksempel det formannskapet. En annen faktor som kan kunne rette med her, som vi ikke rette med, det jo at, at det lønnsmålet ganske vanskelig, ganske, for at det mye regler som gjelder. Det gjelder at vi kompliserte lønnsmålretningsregler, og som har sagt om det spesielle nummer, for eksempel så det krever faktisk en del kompetanse. Det relativt komplisert område. En liten kommentar da, jeg ser her for ISA 38.1. Det sier, og gangen er det ikke IS-A1, mens det er at vi kan bruke, og så står det ISA mot det ISA. Og så har det alltid satt ut. Det kan heller være IS-A1. Det tror jeg det var alltid ISA. ISA ESA og nære noe sånt. Jeg vet ikke hvor det er. Men jeg skal beholde bare litt ESA. Det er det som står i lite kommer, for det må være en greie for vanske folk. Ja, men da kan vi gjøre det. Så tenkte jeg bare vi kan se litt på Hvilken som ligger noe ting, og litt mer grunde i hva som ligger på grunn for at det her siste området står igjen. Men, det er litt å følge direkte. Følgende snart, at det er en samt av eksempel for mange av dem. Vi sliter med åter. Det er en følgende på før. Hvis du som er åter, oppdager fortsatt, at her har det vært mann på 100-tallet, så skulle jeg innrette, så glemt innrette. Så vi glemt innrette. Det kan jeg forstå sånn. Da vi spørsmål, hvilke, hva medfører det et feil i årsakskapet til feilskapet? Hva blir feil i årsakskapet til feilskapet? Det andre spørsmålet. Andre spørsmålet, hva blir feil i salamisen til Lønnskapartiet skulle ha tilbake til det? Det er ikke noe på oppgave. Det är ett fallet namn på min utrustning som skulle att inrätta. Det är inte blivit inrätta. Man möter det att fall i årsakskapet. Det är en spesifikation på punkt 2. Och möter det att fall i parentesmetoden mot det. Vad är det fallskapet då? Vad är fall med fallskapet? Vad är fallskapet? Det är fallskapet. Är det en stor? Om det kan vara en sak att jag hade sett det inte på sitt sätt. Ja. Och så kan vi säga att det är en kostnad. Andra kostnader skulle passa att investera med 100 000 och lön med 800 000. Och det är en vägande till det köpa. Så när man säger bottom line, skriftlinjen, texten på det faktiskt sagt är att inredet med 1000 000 meter under den. Och tillbördet är att inredet med 1000 000 meter. Okej, är ni? Men det faktisk er faktisk korrekt. Nå er det noe av konsekvenser eller konsekvenser som skal skapte innsatsen på et tidligere mann. Mindre det er et konsekvenser. Hvis det går ut, så skal det ikke skjøres. Skal det få et faktisk konsekvenser. Hvis det handler om som ikke kan se. Hvis det faktisk ikke kan se. Så er det jo en halvdelen her. Hva er konsekvensen fra minstetaken? Når det har utgjort banken? Det er 50 000. Det er litt kvartalt for 40%. Det er 40 000 for lydisk bank. Tror du skattevesenet er ferdig med det? Nei, det er ikke lest at det er. Ja, men han vil stille på det siden, sant? Så vi skal innrette. Han mister kun på en gang. Det kan være en bil, kan jeg ta. Som klima dyr. Som blir sist. Fordel klima dyr. Som blir sist. Men det er kanskje at det er ganske dramatisk for arbeidstakerne. Man utgjør dem i bukket fem. Det skal være med til utgangsstaten. Og når den gjør den, hvis det er sånn veldig høy staten, etter arbeidstaten, da må man få noen 80 000 eller noen kartoner for faktisk skatt av det, og få utgjørt ekstra. Nettet 40 000 i løpet av det. Altså, hva er det tallet? Ja, hva er det? Det er staten. Skal vi betale staten, så må vi gjøre bukset, precis jeg ser. Men
tenkte en endring av seg, hva lov til å utover dette? Hva kan du gjøre for det, så kan du ikke bare hende seg ned ut på styrt i stedet. Er du ikke med på den? Takk for skrive og komme i 2001, og dette oppdatert. Nei, i skolen har jeg fått konkrete endringer, så er det lov å skrive over. Nei, vi kommer bare til å gjennomføre. Ja, jeg har skrive over til å gjennomføre etter paketene. Jeg har ikke sett det. Og her står det planter, en lovmessig planter, og så står det bare at det er skatt til etatens forståelse av hva som bekreftes det som er. Og da står det, utføres av revisjon, bokstøren, ikke resultat, at forskjell kommer til utfattet, at det er dokumentasjon i forståelse. Det gjør at når du da summerer at den er OK, så bør du også ha bokstøkket den. Slik at når det gjelder reiseringen, så skal du sette den mer enn på høyselskapet i tilsyn, bare å sette hva systemet som gjør det rett og slett. Og så blir det selv reiseringen for 10.000, og den er en dråpe i havet, i forhold til størrelse, så kan jeg egentlig lykke å gå inn og sette den, bare for at du skal sette at den går. Ja, så skal vi ta pause av, så får vi ikke inn og styrke for livet. Etter, men da tar vi kortet pause. Takk.